jeg innbiller meg at det kommer til å bli mye, mye verre og enda dårligere stilt med litteraturen i de nærmeste årene, men så tror jeg på en eller annen, jeg frister til å si revolusjon, men i hvert fall en eller annen motreaksjon på et eller annet tidspunkt, da folk innser at det var et eller annet verdifullt i det å kunne konsentrere seg om et eller annet. Nå har jeg bodd så lenge vekke fra Stavanger, og da skjer det et eller annet med dette stedet. Altså Forus var et sted som jeg tror jeg synes var ganske pinlig å komme fra når jeg vokste opp der. Men nå, etter så mange år, så har dette stedet fått noe nesten magisk over seg. Ved at det ligger helt bevart i minnet, jeg kan på en måte dra tilbake dit og se det for det det var da, som var et sted for oss som drømte om å bo i sentrum, men som ikke hadde muligheten til det, og som dermed var tvunget til å skape vår egen underholdning og våre egne verdier. Så liksom, i stedet for at vi hadde den og den gata der de og de bodde i sånne og sånne hus, så måtte vi gjøre disse forskjellige bygningene og industriområdene over til et eller annet som hadde en eller annen type iboende verdi. Så det var både det og det at resten av tematikken i romanen, som jo både er tid, men også kjernekraft og forskjellige sånne ting, på diverse vis, og litt sånn uten at man har kontroll over det, samlet seg rundt Forus. Det er en utakknemlig bok å måtte anmelde, fordi den er så lang. Og så skal man jo gjerne ha den anmeldelsen når boka er helt ny, som betyr at du kanskje har begrenset tid til å lese. Noen anmeldere fikk den sikkert i sommerferien, men de fleste har heller ikke lyst til å bruke sommerferien på å jobbe. Så jeg kan tenke meg at det kan være litt utmattende å lese den boka hvis du må sprengelese det gjennom det. Da kan man sikkert også surne litt, som et par har gjort. Men fordi helst vil jeg jo, altså med bøker av den lengden, så vil jeg jo helst at man skal gjerne bruke et år på den for min del. Altså det viktigste er for min del å være i kontakt med det stoffet hele tiden, som betyr at en sommerferie er ganske utfordrende. Så jeg må snike til meg, litt som en alkoholiker går og så sniker en slurk, så må jeg snike til meg 20 minutter eller en halvtime her og der. Fordi det som kan skje, i hvert fall i min opplevelse, at hvis jeg er for lenge borte fra det, så mister det noe av følelsen av nødvendighet. I tillegg til at man veldig, veldig fort glemmer eller avlærer en del ting. Fordi, altså, det merker jeg også at det er en helt annen ting å skrive bøker nå enn det var for, la oss si, 15-20 år siden, når jeg startet. For nå er strømmen av avbrytelser og informasjon som kommer enten fra telefon eller internett eller noen ting, den er så massiv at det å skulle gå rundt og huske myriader av fiktive ting og liv og steder og sånt er komplisert på en helt annen måte. Jeg husker på debutboka mi så tok forlaget meg bare over til Dagbladet eller VG og sa her er en debutant, kan dere intervjue han? Og så på spark så lagde de en sidesintervju. Nå er man heldig hvis man får noe som helst. Og alle avisredaksjoner bare kutter ned. Og bortforklarer det på forskjellig vis. Jeg tror at vi som nasjon kommer til angrep på det på sikt. Men, så det er vanskelig. Og så er det også det at man konkurrerer om folks oppmerksomhet på en helt annen måte. På grunn av igjen, altså telefoner og iPader og strømmetjenester og all mulig form for underholdning. Og så er det også sånn, i mitt tilfelle med denne nye boka, så er det også sånn at jeg konkurrerer mot de som vil høre på lydbok, for dette er en bok som er for det første alt for dyr å produsere som lydbok, og så tror jeg det er en bok som ville vært ganske slitsom å høre på som lydbok. Så den krever jo at folk er villige til å ta konsentrasjonen tilbake og sette seg ned i en stol eller en sofa alene og lese, og det krever et slags mot i våre dager. Altså det første jeg tenker på er at familie er jo grunnen til at det tar så lang tid å få skrevet disse bøkene. Uten familie så ville det sikkert gått fortere, men det er sikkert bra da, så får jeg tenkt litt mer. Når jeg tenker god familie, så tenker jeg at det er da jeg må slutte å jobbe. Når ungene kommer hjem, for eksempel fra skole og sånt. Og samtidig så er det og en slags viktig korrektiv
jeg kan bry meg så mye som jeg vil om disse bøkene og dette arbeidet, og mens man sitter og jobber eller planlegger og forbereder eller avslutter eller hva som helst, så det nesten som ingenting annet er viktigere enn å få skrive. Men så kommer disse ungene hjem, og så ser man at det egentlig handler om altså det at pappa sitter og finner på noen ting hele dagen er mindre betydning enn at noen har fått et nytt skrubbsår eller vunnet en eller annen konkurranse eller et eller annet. Jeg mener det den type sitat som det er umulig å være uenig i, tenker jeg. Altså, som jo er en greie med de beste liksom, sitatene. Men dette har jo igjen med hvordan glede og sorg blir behandlet i kunsten, eller lykke, eller elendighet. Det klassiske eksempelet her er jo Dante og den guddommelige komedie, der de to første delene, altså Kjærsilden og Helvete, eller Helvete og Kjærsilden er det vel, er fantastisk tekst og ordentlig stor kunst, mens Paradiset, den tredje delen, er jo det er ganske tråkig. Da begynner det å bli kjedelig, for det begrenser hvor mange ganger han kan skrive at det blir så lyst og fantastisk og fantastisk. På samme måte som det er jo ingen som går og ser en film på kino eller leser en bok der alle bare har tipp-topp hele tiden. Så konflikt er jo selve altså urstoffet for all kunst, egentlig. Så det er vel derfor han meler jo sin egen kake. Jeg kommer med det her sitatet der. Det må være samtalen, eller den manglende samtalen, knyttet til problemet med det voksne idiotiet. Jeg tenker at vi lever i en tid som er nok så idiotisk, og fordi det er en dreining mot mindre lesing, en dreining mot mer og mer forenkling på alle kulturfronter. Det er en forenkling i media med at bruken av store bilder og mindre tekst vokser og brer om seg. Folk slutter også å lese aviser og abonnere på ting og tang. Man vil ha det veldig enkelt, kjapt, og ideelt sett så skal man ha forstått det, prosessert det og helst trykt likes på det i løpet av 15 sekunder. Og det tror jeg at det fører til en skadelig grad av manglende refleksjon og manglende konsentrasjon, som vi var inne på senere, tidligere. Og i ytterste konsekvens så gir det en helt fantastisk grobunn for eksempel fascisme eller de tingene som krever at du ikke tenker over hvordan du eller de rundt deg blir behandlet. Så litteraturen i sin ytterste konsekvens er jo en slags motgift mot det. Og jeg innbiller meg at det kommer til å bli mye verre og enda dårligere stilt med litteraturen i de nærmeste årene, men så tror jeg på en eller annen, jeg frister til å si revolusjon, men i hvert fall en eller annen motreaksjon på et eller annet tidspunkt, der folk innser at det var et eller annet verdifullt i det å kunne konsentrere seg om et eller annet. Dette er et vanskelig spørsmål å svare på stående fot, for jeg føler at jeg liksom forplikter meg. Plutselig så tar jeg inn feil person, og så har jeg han gående der med sine behov og sånt. Så jeg må sjelte ut alle bøker som har en karakter med et eller annet usympatisk trekk. Så det er jo de aller fleste. Nei, jeg tror jeg vil at de skal holde seg i hylla. Jeg vil ikke ha de rekene rundt i leiligheten. Det er for mye folk der allerede.